Kveldens gjest doesn't give a puck. Ja, vi snakker faktisk hockey. Ta godt imot danseløve, iskriger, sportsklubber og bilentusiast Erik Follestad! Det topp gear å ha deg her. Tusen takk, det veldig hyggelig å være her. Ja. Du spent? Jeg veldig spent også. Det jo ikke... Jeg litt konkurransemann fortsatt, ikke sant? Så, ja, du det. Ja, jeg må ærlig innrømme det. Ja, ikke sant? Gammel sirkushest. Kjenner lukten av sagmugg. Ja, det det. Da våkner du konkurranseinstinktet. Men hva kan vi vente? Kan vi vente oss etter løpet ditt da? Det vel litt feil innganger og dårlige linjer og... Det var vel noe skrens, tror jeg. Det er ikke feilfritt, det kan vi si. Nei, nå selger du deg veldig ned, da. Ja, gjør alltid det. Ja, ikke sant? Ja. Og hvis det da hadde vært våt bane i tillegg, så hadde det gått enda verre. Ja, det var jo våt bane. Ja, det var det jeg tenkte. Det var jo klissvått. Hvor vått var det egentlig? Ja, så jeg gikk 5 meter fra huset til bilen, gjennomvått. Og det var så vått. Da jeg veldig spent på å se om du hadde på vindusviskere da du kjørte. Ja, men det ikke sikkert man ser det på filmen. Ja. Men de var på det også. Ja, de gikk så fort at det menneskelige øyet ikke klarer å oppfatte dem. Helt riktig. Så du mener at du har kjørt på våt bane? Fordi det vi pleier å si her i Top Gear at kjører du på våt bane, så kan du liksom trekke fra 2 sekunder. Ja. Det kan vi nok gjøre på den. Ja. Du tenker det? Ja. Jeg ikke så sikker på det. Skal vi se hvordan det gikk da Erik Follestad kjørte på våt bane? Skal vi se da? Ja, vi ser. Se. Oi, huff, som det regner. Kom igjen da. Altså, det hølger jo. Helt ærlig. Det jo de vindesfiskerne går jo i... Det går fort. Ja, de spinner jo formelig. Det nesten så jeg ikke ser den blå himmelen. Se. Og du veldig konsentrert da. Det var vanlig å kjøre med vinterjakke, det tror jeg ikke, faktisk. Det er ganske varmt inne i her. Det er varmt, jeg hadde jo på meg jakke også. Ja, ikke sant? Vanlig. Ja, det var så kaldt ute, ikke sant? Ja. Det var flere minusgrader. Ja, det var det. Snødde jo. Ja, det ser jeg snør som bare det. Altså, det var tøft da, kjøre ut det uværet der, altså. Det er ikke det jeg ser her, det er jo... Ja. Det er dårlig til å kjøre bil! Åh, se her, ja. Det er for langt ut, ikke sant? Ja, det er ja. Det er veldig konsentrert. Bremse for tidlig. Ja, litt tidlig der, ja. Mm. Faen, hvor dårlig du er. Ja, se der, ja. Ikke brem. Det er dårlig. Ja, synes du det? Jeg synes du ser... Bruker du ikke akkurat hele banen? Helt greit, det. Du nærmer deg mål. Og... Der kjører Erik Follestad over! Helt ærlig. Ja. Det var ikke veldig vått. Nei, det, litt vått. Det var vått. Det føltes i hvert fall veldig vått, da. Men nå tipper jeg du spent. Ja, jeg veldig spent. Hvis jeg har den magiske pennen her inne i den magiske lomma mi. Ja. Erik Follestad. Ja. Dette ditt navn. Ja. Nå skal du få din tid. Det noen som har spente? Og du ønsker å lande et eller annet sted oppe i toppen her? Ja, gjerne det. Gjerne oppe i toppen, da. Ikke under Magnus, i hvert fall. Ikke under Magnus. Nei, ok. Du kjørte på... To... Hæ? Nei, jeg var ikke da. Du kjørte på 1 minutt, ja, ja. Og nå begynner det virkelig å bli spennende her. Kan vi få en trommevirvel her? Dere kan klappe, da. Ja. 1 minutt. 0. 9 sekunder. 69. Det veldig bra! Er det ikke? Lager jeg sånn. Du får en F. En F. For fukt. Fukt. Ja, det greit. Og dette gjør nå, skal vi se. Jeg strøker jo i matte, så vi får se om jeg plasserer deg riktig. Du som tømrer, du har vel kjempegode karakterer i matte, du også. Jeg strøker jo, så det greit. Men det ser riktig ut, det der. Ja, det gjør det. Ja, gratulerer, Erik Follestad. Du på tredjeplass. Veldig bra kjørt.
over bordet. Tusen takk, Erik Follestad, mine damer og herrer. Se hele episoder av Top Gear på Dplay. Trykk her for å se episodene. Det sånn. Der nede.